fungerer, så det var viktig også en vanskelig kamp borte mot Sandefjord som egentlig ikke har noe å tape, så det sterkt for oss. Nei, det en tålmodighetsprøve. De ligger lavt og mannsmarkerer oss, så vi må finne løsninger kanskje som ikke vi er. Klarte så bra i dag, men 2-0 sterkt, så fortsette seiersjekkeren viktig. Det en veldig fint innlegg av Vegard, og så treffer jeg ballen og merket meg at det var et godt treff, så jeg håper han kom innenfor, for hvis den var det, så var det mål, og det skjedde. Jeg synes vi gjør en ganske god kamp. Vi fortsetter der vi har vært de siste 10-12 matchene egentlig. Jeg synes vi gjør en solid kamp. 2-0-seier, ikke vår beste dag, men vi holder nullen når vi skårer to mål, så det er der. Det er såkalt drittmål, men mål er mål. Jeg tar det. Det var gøy å score igjen, og gøy å få 90 min i baggen. Det var en stund siden også, så det var utrolig deilig. Nei, det var gøy. Det var lenge siden. Litt seg i kroppen, men det kommer etter hvert når man blir får spilt flere minutter, så det er bra. Nei, jeg synes egentlig vi er ganske solide, slipper de få sjanser. De har noe trøkk på slutten der, men ellers så synes jeg alltid at det er ganske solid. Vi skaper en god del sjanser, så vi har mulighet til å vinne mer enn 2-0 og avgjøre det tidligere også, men alt i alt ganske bra, bra gjennomføring er første inntrykket. Deilig. Deilig, deilig. Deilig.